Yes, i dag, eller i uka her generelt, så skal vi hovedsakelig se på det som heter maximum likelihood. Som da er en teknikk for å estimere parametere igjen. Det går mye på det. Vi skal også på bakgrunn av det se på litt spesifikasjonstester. Det blir vel i morgen tidlig. Samt det som kalles kvasi maksimum likelihood. Så jeg tenkte vi skal bare starte litt med å se på akkurat det siste vi hadde for 2 uker siden. Siden det her henger litt sammen. Vi så jo da på det som heter GMM, eller generaliserte momenters metode. Der vi estimerte et sett med parametere da. Fra noen sånne momentbetingelser som vi kalte det. Så vi hadde jo for eksempel for en helt vanlig sånn instrumentvariabel estimering, så hadde vi jo type de betingelsene da, i en lineær regresjon, at vi hadde at II minus XI transponert beta sett i, det skulle være lik null. Det var det som var betingelsene vi hadde, der den sett inn da var de her instrumentet variablene. Og her er jo helt generelt, men her er jo det beta-vektoren som er den ukjente parametervektoren vi var interessert i. Og for å finne det her så gjorde vi det på den måten her. Vi satte opp det vi fikk fra samplet, altså gjennomsnittlig av det der. Og enten hvis vi hadde like mange instrument som vi hadde ukjente, så fikk vi en løsning. Hvis ikke, så måtte vi begynne å estimere og få den her nærmest mulig null. Det var ganske teknisk, en litt sånn matriseiterasjon og så videre, som vi ikke brydde oss om. Men i alle fall hovedpoenget var de her momentbetingelsene som vi så på. Og i dag så skal vi se på det som heter maximum likelihood. Og nå gjør vi litt andre betingelser. Vi ser ikke lenger på de her momentene. Vi antar en eller annen form for fordeling. Hele fordelingen opp til en eller annen. Vi har nå selvfølgelig et sett med ukjente parametere. For en normal fordeling kan jo det være forventning og varians. Og for andre type fordelinger og sånn, så kan jo det være andre koeffisienter. Men i alle fall så kan jo det her brukes dersom man har en implikasjon, at man vet sånn cirka hva slags fordeling man er på utkikk etter. Men det er parametrene man er usikker på. Så vi skal se litt på eksempler, litt generelt omkring det som heter maximum likelihood i dag. Og så drar vi testene og sånn i morgen tidlig, tenker jeg. Så i alle fall, kluet med hele med maximum likelihood, det er å velge de her parametrene, sånn at utfallet vi har observert passer best mulig med den her fordelingen. Så det er det som er mer eller mindre litt sånn løst formulert essensen med den her metoden. Vi skal se litt, som sagt, litt eksempler på hvordan det her gjøres. Jeg tror vi starter enkelt og greit med noen eksempler. Og så drar vi det videre fra det. Vi har et lite eksempel her. Vi har et stort basseng som er fylt med røde og blå baller. Vi vet ikke noe om hvor mange røde og hvor mange blå det er. Men vi er interessert å vite. Det er et fryktelig viktig spørsmål. Man må virkelig få svar på det her. Men så vi trekker en antall baller med tilbakelegging for å gjøre det litt enklere. For å da få informasjon
omkring den P-en her. Det et rimelig trivielt eksempel. Man kan jo allerede begynne å tenke seg hvordan du vil estimere P-en utifra det du har trukket, men vi skal nå gjøre det med maximum likelihood. Og vi sier at Y1, da, som, eller YI, som er utfallet av en trekning, den er 1 dersom banen er rød, og 0 dersom den er blå. Så, sånn som vi har definert det her, så har vi noen observasjoner. Vi vet at sannsynligheten for en rød ball er jo det vi har definert som P. Og sannsynligheten for en blå ball, den er jo, må jo være det komplementære, altså P minus 1. 1 minus P, skal det stå. P minus 1. Ja, de må bytte plass. Ellers så får vi en negativ sannsynlighet. Det er ikke noe særlig. Og i eksempelet vårt så har vi N1, som er summen av de y-ene her, antallet røde baller. Og da selvfølgelig, resten må jo da være blå. Det er ikke noe som annet som er mulig. Og vi skal da, målet vårt her er å estimere denne P-en med maximum likelihood. Så det vi startet da med er å lage det som kalles en likelihood-funksjon. Som i det tilfellet her ser sånn ut. Det er en funksjon av den ukjente variabelen, gitt de observasjonene vi har fått. Så vi kan jo tenke oss at vi har n observasjoner, og først så trakk vi en rød en, og så trakk vi en rød en, og så en blå en, og så videre. Helt til vi har trukket, eller vet vi ikke, N1 røde, og N minus N1 blåe. Så det her er jo i bunn og grunn sannsynligheten da, for at vi observerer det vi har trukket, gitt den her P-en. Så her er det jo i et spesifikk rekkefølge også. Det er litt større sannsynlighet hvis du kan begynne å mikse på dem, men vi skal se på det enkle tilfellet her i alle fall. Og vi har som sagt den her funksjonen, den log likelihood funksjonen, som er en funksjon av de ukjente, eller i her parameteren, som er P. Generelt så er den jo en funksjon av flere parametre. Og sånn som vi har, sånn som vi nevnt innledningsvis, så er målet vårt her nå, det er at vi skal lage en estimator som velger en verdi for P, som maksimerer det her. Maksimerer sannsynligheten for at vi har observert det vi faktisk har observert. Hvilken P er det som gjør det? Og fra det får vi det som kalles maximum likelihood estimatoren, eller MLE, som vi ofte bare representerer med en hatt over. Det er jo ofte det vi gjør med estimatorer generelt. Ofte, så hvis man har litt akkurat i det tilfellet her, så er det ikke veldig, så er det ikke så vanskelig uansett, men ofte så er det mye greier å maksimere logaritmen av den likelihood-funksjonen. Det er en monoton transformasjon, det vil jo si at logaritmen er jo noe sånt, ikke sant? Den er alltid stigende. Og vi kan gjøre da en transformasjon på den her, som gjør at det er enklere å håndtere, og svaret vil være like gyldig som om vi hadde gjort det på den vanlige likelihood-funksjonen. Så vi tar rett og slett bare logaritmen av den her funksjonen. Og det er jo rimelig
rett fram. Vi kan jo gjøre det sånn en gang I alle fall, for det enkle tilfellet vi hadde L av P, da droppet jeg alt som gitt. Vi hadde jo at den var P opphøyd I N1, 1 minus P opphøyd I N minus N1. Og da det jo rett frem at logaritmen til denne likelihood-funksjonen vil jo da være N1 logaritmen til P pluss N minus N1 gange logaritmen til 1 minus P. Helt vanlige regneregler når det kommer til logaritmen. Og det her det som kalles log-likelihood-funksjonen. Og det den vi skal bry oss om når vi skal maksimere det her og få da en estimator for I det tilfellet her P. Så når vi skal maksimere det her så gjør vi det på helt vanlig måte. Vi har den førsteordensbetingelsen her der vi deriverer logaritmen med hensyn på variabelen og sette den rett og slett lik null. Helt vanlig det enkleste optimeringsteknikken som finnes, så å si. Og som sagt, den logaritmen av p har derivert 1 over p, så da ender vi opp med det her. Og vi finner at maximum likelihood estimatoren for p-hat vil være antallet røde baller du har trukket over antallet totalt. Og det vel kanskje ikke et urimelig estimat for denne her andelen røde baller i det her bassenget. Så en likelihood-funksjon, eller en log-likelihood-funksjon, ser type sånn ut. Dersom du har den andre veien, så da det fare på ferde. Da finner du ikke noe lokalt maksimum. Så hvor har vi? Det var ikke noe sånn pekestokk her I... Da får du bare bruke hendene, så hvis... Der hang den, vet du. Faktisk noe som har lagt den tilbake. Det så uvant at jeg ikke visste hvor den egentlig skulle være, så... I alle fall her har vi den her log-likelihood-funksjonen etter vi har trukket 100 baller, og 51 av dem var rød. Da ser den noe sånn ut, altså den her funksjonen her for mange forskjellige verdier av p da, fra 0,1 opp til 0,9. Og vi ser at maksimum her. Og nå skal ikke jeg ta på meg til å treffe akkurat riktig, men vi kan jo regne ut fra det vi så sist, så 51 over 100 jo 0,51. Så det vil være estimatet for P I det tilfellet her. Jeg tror egentlig den sanne verdien fra trekningen var 0,45. Så selvfølgelig har vi trukket enda flere, så vil vi ha fått et mye enda sikrere estimat på denne P-en. Det så å si det enkleste, ja, kanskje ikke det enkleste, det finnes jo enda enklere tilfelle av maximum likelihood, men et rimelig enkelt eksempel. Vi skal gjøre det litt mer komplisert, men ikke veldig vanskelig. Dere har jo sett den her en del ganger allerede. Den her jo den helt vanlige, enkle, lineære regresjonsmodellen, der vi har kun regressere på én variabel, x. Og vi har tidligere hatt litt forskjellige betingelser på denne feilleddet, for å faktisk få noen tolkning utifra denne modellen. Og vi har sånn generelt unntatt når vi har gjort noen endringer der vi
der vi fant litt alternative estimater og så videre. Så i hvert fall så sa vi startet med at de her feiledene, de skulle ha forventning null. De skulle være homoskedastik, altså de skal ha lik variant alle sammen. Det skulle ikke være noe autokorrelasjon mellom feiledene, og de skulle være uavhengig av de her x-ene. Det var det som vi bygde på. Når vi snakker maximum likelihood, så holder ikke det helt. Vi har jo tidligere sett at hvis vi må ha noe formening om fordelingen til den her, og da er det veldig vanlig at vi velger at den er normalfordelt. Og da blir rett og slett alle antagelsene vi tar, de kan sammenfattes på den måten her. Epsilon i er fordelt normal, eller er normal og uavhengig fordelt, med forventning 0 og sigma i andre. Når det står sånn, så omfatter det alt. Det impliserer at det ikke er noe, at variansen er lik for alle sammen, at det ikke er noe autokorrelasjon, og at de er uavhengig av x-ene også. Så det er det vi skal anta når vi snakker maximum likelihood og akkurat den modellen her. Jaha. Så vi har YI, som vil da være vil jo også da være normalfordelt, siden feiledet er normalfordelt. Den har en kontinuerlig fordeling. Vi så jo tidligere på det forrige eksempelet, så vi at å trekke en ball, en rød ball opp fra det bassenget, gitt at selvfølgelig, du ser jo ikke, du må jo være i blinde, det hadde en gitt sannsynlighet P. Det var det vi definerte den som. Når vi er i en kontinuerlig setting, altså en normalfordeling, var den litt skjev her da, på den måten her, så er jo sannsynligheten for ett spesielt utfall, at du får akkurat den der, den er jo null. Det er jo null, null, null. Så vi vurderer heller verdien av tetthetsfunksjonen i det observerte punktet i. Så vi vurderer selve tettheten, ikke sannsynligheten. For det gir ikke noe mening når man snakker om kontinuerlig fordelte stokastiske variabler. Yes, jeg tror vi skriver opp det her, så vi har det med oss videre. Vi skal bruke det her litt. Det var ikke sånn. YI, og så ja, XI, og så har vi en del parametre. Vi kaller det bare theta den gangen her. Det vi er interessert i å finne er jo de her beta. Betaen i den her regresjonsmodellen, samt variansen til feiledet. Det er jo det som er det ukjente her. Og vi vet at det skal være normalfordelt. Så da har vi rett og slett bare den her normalfordelingstettheten. YI minus beta 1 minus det kan være beta 2 XI i andre over sigma andre. Det var litt stygt det, men vi skal bare ha det for at vi har det med oss videre her nå. Og likelihood-funksjonen i det tilfellet her, når vi har en kontinuerlig variabel, det blir da produktet av hver individuell tetthetsfunksjon. Så vi tar hver enkelt observasjon YI fra 1 opp til store I og lager den her tetthetsfunksjonen og ganger dem sammen med hverandre. Hva er tetthetsfunksjonen? Tetthetsfunksjonen?
Det jo den som beskriver hvordan rett og slett hvordan sannsynlighetsfordelingen ser ut. For en normalfordeling så ser den på den formen her ut. Nå har den forventning null akkurat det som står oppi her. Vi har jo definert feilleddet på den måten. Og varians sigma i andre som kommer under her. Så for en normalfordeling så er tetthetsfunksjonen den type her. Som sier hvordan observasjonene er fordelt. Da. Men du kan liksom ikke si at det er størst sannsynlighet at du får en observasjon her. Det gir ikke noe mening når det snakker om tetthetsfunksjoner, for at du kan ikke snakke, men du kan si at det er en viss sannsynlighet at observasjonen din vil falle innenfor det intervallet. Men siden vi har spesifikke observasjoner, så multipliserer vi de her tetthetsfunksjonene sammen for å lage denne likelihood-funksjonen i det tilfellet her. Som sagt, denne likelihood-funksjonen, vi skriver den bare som funksjon av theta akkurat nå. Det er produktet. Dere har sett den her før. Ja, det betyr, dere kjenner til et summetegn, der man summerer hele veien fra 1 til, eller fra over den indeksen her da, her fra 1 til n. Dette er det samme, bare et produkt, altså vi multipliserer alle faktorene med hverandre. Så f yi gitt xi og theta, vi bare multipliserer dem med hverandre. Det er jo det vi gjør. Og det første leddet her, altså den normaliseringskonstanten som det heter, den har jo ingenting med denne indeksen i å gjøre. Vi har ikke noen observasjoner som er inne i her, så den kan vi bare trekke utenfor det her produkttegnet. Da må vi passe på at vi ganger den opp en gang da, før vi trekker den ut, så vi faktisk får med oss at den er opphøyd i n. Mens det som står inni her til slutt, da, det har jo fortsatt med observasjonene våre å gjøre. Dette vil jo være forskjellig for hver enkelt i, så det må fortsatt stå inni det produkttegnet. Så det er likelihood-funksjonen i tilfellet når det snakker om den enkleste lineære regresjonsmodellen vi kan tenke oss. Jeg er ikke helt ferdig enda med den. Vi må gjøre noe mer før vi kan begynne å estimere. Da gjør vi som sist. Vi finner ut en log likelihood-funksjon. Altså vi tar logaritmen av den her. Og da får vi rett og slett det her. Vi kan gå gjennom spesifikt akkurat hvordan vi får den i det tilfellet her da. Sånn at vi har sett det en gang i alle fall, så vi slipper å lure på det. Jeg vet ikke om det står i boka sånn helt spesifikt, om det bare står svaret. Så log av denne likelihood-funksjonen, det er jo logaritmen av det her. Da bruker vi det samme sånn som vi gjorde sist, og vi kan se at det første her da, der du har kvadratroten under brøkstreken, det blir jo det samme som at du har, jeg kan jo skrive det her da, at det er 1 over roten av x oppe i n, det er jo det samme som x opphøyd i minus n halve. Det er sånn helt generelt. Så vi kan bare bruke det. Så vi har altså 1 over, der vi har 2 pi sigma i andre opphøyd i minus n halve. Så vi får minus n halve gange logaritmen til det som står under det kvadratrotstegnet. Og vi vet sånn generelt om logaritmer, så er logaritmen av et produkt, det er summen av de individuelle logaritmene.
Så om du tar logaritmen av det produktet her, da, så det, blir det til summen av de individuelle logaritmene. Logaritmen til eksponensialfunksjonen blir jo det du tar eksponensialfunksjonen av. Så vi ender opp med pluss summen da, fra i til 1 til store n, minus en halv, og i minus beta i, nei, beta 1 minus beta 2 x i andre over sigma i andre. Da kan vi trekke ut den her minus en halv, siden den ikke har noe med i å gjøre, så vi får til slutt det som står her. Nå skulle det selvfølgelig ikke være en minus her, ser jeg. Det blir feil. Nå drådde med seg den fra tidligere. Men i alle fall så blir den log-likelihood-funksjonen det som står her da, uten den minusen. Og det er den vi skal maksimere med hensyn på parametrene beta og sigma i andre i det tilfellet her. Så vi kan starte med, jeg tror vi tar det på tavla, sånn. Så når man skal finne beta, så vi kan jo først se at det første her, det har jo ingenting med beta å gjøre. Så det vil jo falle bort i en estimering. Og det er kun det som står inne her som har noe med beta å gjøre. Og det ser jo litt kjent ut, akkurat den i minus beta 1 beta 2 xi oppe de andre. Det er litt sånn, litt det samme som vi har gjort tidligere når det kom til OLS. Så hvis vi tar den her deriverer med hensyn på beta, nå ser vi på beta som en vektor i det tilfellet her, som det er enkleste måten å gjøre det på. Så rett og slett så blir det den deriverte med hensyn på beta. Nå dropper vi det første leddet her, da, siden det ikke har noe med beta å gjøre, så det blir null uansett. I minus beta 1 minus, nei, vi tar x i transponert beta i andre over sigma i andre. Så når vi deriverer med hensyn på en vektor, så blir det, siden det er en vektor, så blir det litt, man må passe på litt. Men i alle fall så får vi, ved å bruke kjerneregelen, 1 til n. Det totallet her går jo opp og kansellerer det totallet der. Og den minusen her kansellerer jo den minusen utenfor, så ender vi opp med i minus xi transponert beta, og så den deriverte av den her med hensyn på beta. Det er da bare xi over sigma i andre. Og det skal være lik null. Og jeg tror vi dropper mer tekniske med det her. Og så setter vi opp, eneste vi gjør er å få på beta på sin egen side. Og vi får at beta er lik. Nå tar jeg for gitt at alle summene er fra 1 til n. Så summen xi transponert invers, summen xi yi. Og det bør jo ikke komme som noe overraskelse når vi ser på at
det vi egentlig gjør. Vi skal maksimere den her. Og med hensyn på beta, så det vi egentlig gjør jo, om siden det her har, nå husk den her skal ikke være der, det et negativt fortegn, så vi må minimere den her med hensyn på beta. Så, og det jo akkurat det som er, det som kalles residual sum of squares, eller som er måten vi fant den her OLS-estimatoren på. Så det er akkurat samme estimator for beta, både med maximum likelihood og OLS. Så det var for beta. Hvis vi først definerer residualene for den her modellen, altså akkurat sånn som jeg gjort det tidligere, residualene er observasjonen minus den modelltilpassede verdien som er beta i pluss beta 2 xi. Og hvis vi putter det inn i modellen, og da er det fullt mulig å maksimere med hensyn til sigma i andre. Så da kan vi bare begynne å, vi kan ta den for, på tavla, så vi er sikre på at vi henger med. Vi derimerer med, det skal også være en sigma i andre der. Det var ikke bra, den mangler. Så vi kan derivere den her med hensyn på sigma. Og da får vi akkurat det som står her. Jeg tror vi tar det opp og bare på den her. Og da kan vi enkelt og greit bare flytte over, så vi får sigma i andre på den andre siden. Og da får vi noe sånt, altså den her summen av residualene kvadrert over antall observasjoner. Og det her er da som det som kalles en konsistent estimator for variansen. Altså at når antall observasjoner går mot uendelig, så går den her mot den virkelige verdien. Men dersom dere husker litt tilbake til det vi har gjort tidligere, så er den helt lik den vi hadde når vi snakket om OLS og så videre. Den har en liten skjevhet. Hvis dere prøver å tenke dere tilbake, så hadde vi den her S i andre, som er type variansen. Den var 1 over N minus K, der K var antall estimerte parametre. Og vi summerte de residualene på den måten der. Og den har jo vist at hva, eller om vi har vist det, i hvert fall det står i boka i hvert fall. Og vi tar det som god fisk, det som står der. Det er ikke veldig vanskelig å vise heller. Så er den forventningsrett, så den har riktig forventning. Det betyr at den her er forventningsskjev, som det heter. Den har en skjevhet i seg. I alle fall når det er snakk om mindre samples. Mens når samplestørrelsen øker mot uendelig, da, det blir jo definert som hva er uendelig, men i alle fall når den blir stor, så blir den her, man tenker seg at n og n minus k blir sånn cirka det samme tallet. 1000 og hvis det er en parameter, da, så er det 999, det er nesten det samme, i hvert fall en over det. Så den her blir det som kalles, den er konsistent da, når n går mot uendelig. Da får vi riktig estimat, og det kan også vises at den er effisient i den formen, at den er den som har minst varians. Det begynner å bli litt teknisk akkurat når vi kommer til det stykket, men
Så det skal vi droppe, men generelt for veldig små samples så er det bedre å bruke OLS-estimatoren. Når det begynner å bli litt stort, så er den her ofte et bedre valg. Yes, det var noen sånn introduksjonseksempler der vi tok for oss to tilfeller der vi fant maximum likelihood estimatoren for to forskjellige modeller. Vi skal ta det litt mer generelt og se litt på egenskaper som denne estimatoren har, som vi skal bruke videre i morgen når vi skal se på forskjellige tester og så videre som kommer fra maximum likelihood. Dere har nok brukt en del av dem allerede sånn i IVIS og så videre, uten å helt vite hva de faktisk gjør. Men vi skal få orden på det, forhåpentligvis i morgen og torsdagen. Men i alle fall nå så starter vi med å generelt beskrive den her estimeringsprosedyren som heter maximum likelihood. Så gitt om vi har om y er kontinuerlig eller diskret, så har vi enten en tetthet, altså vi har enten for eksempel en normalfordeling eller en annen tetthet på den formen her, eller så har du det som kalles en sannsynlighetsmassefunksjon, altså du har type forskjellige sannsynligheter gitt til forskjellige utfall. Akkurat sånn som vi så på den balleksempelet der vi hadde sannsynlighet P for en rød ball og 1 minus P for en blå ball. Så helt generelt, det kan både være kontinuerlig eller diskret. Og vi har den funksjonen gitt ved F, som er da betinget på den observasjonen du har, XI, og som igjen er avhengig av en funksjon, eller en parametervektor, theta. Og det er jo det den som vi er interessert i å finne her. Vi antar videre at alle observasjoner de er uavhengige med hverandre. Det må vi for å klare å lage den her log-likelihood-funksjonen og likelihood-funksjonen. Men i alle fall i denne situasjonen, når de er uavhengige, så kan vi skrive denne joint density, jeg vet ikke hva vi skal kalle det på norsk, eller den har noe godt ord, eller sannsynlighetsmassefunksjonene for hele samplet, det vil jo rett og slett bare være produktet. Det vi så jo på i starten, produktet av alle sannsynlighetene, P eller 1 minus P, og for den her lineære regresjonsmodellen med normalfordelte feilledd, så var jo det her tettheten til normalfordelingen i de forskjellige observasjonene. Og likelihood-funksjonen, den er akkurat det her. Ofte så er det greit å skrive den på den formen her, så du vet at det er en funksjon av denne ukjente parametervektoren. Og vi kan også skrive det på den formen her med LI, der det blir det som kalles et likelihood-bidrag til denne likelihood-funksjonen, altså bidraget til likelihood-funksjonen fra hver enkelt observasjon. Altså det vil jo, hvor jeg la krittet, hvis vi antar at YI, den er normalfordelt. Vent litt, uansett hvordan vi definerer det, så vil jo denne
det likelihood-bidraget. Det jo akkurat det samme som den der. Så hvis vi har observert en YI her da, så vil det likelihood-bidraget være den verdien som tilsvarer det i tettheten. Og så videre så multipliserer vi dem med alle de forskjellige likelihood-bidragene vi får fra observasjonene vi har gjort. Og helt generelt, denne log likelihood-funksjonen, det her betyr, det står her, at den er evaluert i denne estimatet. Den skal være lik null. Altså hvis vi går tilbake til den vi hadde plottet opp her, så sier det der på et helt generelt nivå, der vi har, her har vi jo en ukjent parameter, da blir det jo en enkel likelihood-funksjon i to dimensjoner. Det er verre hvis man har mange ukjente parametre. Men i alle fall så sier den at den deriverte av den her, med hensyn på variabelen, evaluert i estimatet, skal være lik null. Så den deriverte den er jo kontinuerlig her, og akkurat i det punktet her der vi treffer toppen, så er den jo null. Så det er jo det samme som den er evaluert i p-hat. Så helt bare helt generelt, så er det det her sier, og det gjelder da for alle parametrene i denne parametervektoren. Og vi skal for notasjonens skyld, og vi skal bruke det om ikke i dag, så i morgen i alle fall, så skal vi definere det som kalles en score-vektor, som er rett og slett den deriverte av log-likelihood-funksjonen. Og igjen så er det, vi har det som kalles bidrag til scoren, eller score-bidrag. Vi skal gå litt mer inn på hvordan vi bruker det her i forskjellige tester og så videre i morgen. Og igjen, de her betingelsene som vi har, de førsteordens betingelsene, som sier at den deriverte skal være lik null. Og siden det her er akkurat det samme, så det blir jo akkurat å skrive opp det her. Så score-funksjonen evaluert med det her maximum likelihood-estimatet, det skal være null. Så dersom vi har en likelihood-funksjon som er korrekt spesifisert, det er jo et lite poeng bare det. Du må jo spesifisere riktig likelihood-funksjon dersom feilleddene i denne regresjonsmodellen ikke er normalfordelt, så er jo ikke likelihood-funksjonen riktig spesifisert heller. Men gitt at den er riktig spesifisert, så er den konsistent for theta. Altså, den her theta-hat, den går mot theta i sannsynlighet, det blir altså med sannsynlighet 1, når størrelsen på samplet går mot uendelig. Den er asymptotisk effisient, det vil si at når antall observasjoner går mot uendelig, så er det den estimatoren som har minst varians. Vi har sett tidligere på varianestimater og så videre for å faktisk gjøre inferens og tester og så videre. Så er det den her som er asymptotisk effisient. Og den er asymptotisk normalfordelt med denne fordelingen. Altså, oi, det skal stå rota over n her foran. Og theta hat minus theta går mot en normalfordeling.
med forventning 0 og kovariansmatrise V, som den asymptotiske kovariansmatrisen. Vi skal se straks i neste time hvordan vi kan finne den, og hvordan vi kan bruke det her til å lage konfidensintervall og teste for parametre. Type teste om beta er null og så videre. Yes, da tror jeg vi tar 15 minutter spørsmål.